Dere starter kanskje så rett ut med det. Hva av det dere har hørt nå, er det noe dere umiddelbart tenker at dere vil plukke opp? Terje? Altså, noe av det som jeg synes viktig som jeg har hørt nå, det at skal vi klare å ta de gode skrittene, de store skrittene, så er det størst mulig grad av fellesskap og enighet som må danne grunnlag, og det synes jeg fra Sverige fikk et veldig godt vitnesbyrd om. Og vi har jo etterlyst en større egentlig samhandling rundt klimautfordringene. Hvilke vei og hvilke grep skal Norge ta? Hva skal vi stå sammen om? Og da er det noe av det som, hvis vi kan lage et sånt fundament, så får vi den private initiativet, kapitalen, til å følge etter. Og det tror jeg kanskje er en av de viktigste skal vi si, signalene som jeg har sittet og hørt. Det er mange gode innspill, men det er kanskje det aller viktigste. En viktig forutsetning for næringslivet skal gå i klimariktig retning. Ja, veldig enig i det. Og det særlig hang meg opp i, som jeg ofte bruker å gjøre, det som går på mål. Fordi Lars-Henrik viste mye til 2030-målet. Og jeg vet ikke helt hvor mange er i salen som vet hva er Norges 2030-mål. Men det bruker ikke å være så veldig mange. Kan du forklare det? Nei, knapt nok, ikke sant? Og det mener jeg et ganske vesentlig utfordring med den norske klimapolitikken, som jeg synes er interessant å høre liksom, diskusjonen fra både Sverige og fra Danmark. Da. Den der, det å sette mål, smarte mål, diskutere hva det skal være, bli enig om det, og at det skal være noe som er tilgjengelig både for næringsliv, og for befolkningen for øvrig, fordi at det dreier seg om å kunne stake ut en retning og en kurs som man sammen kan liksom mobilisere rundt. Og der er jeg bekymret for at vi har fjernet egentlig liksom klima, både diskusjonen og ambisjonen litt fra den offentlige debatten, fordi at det er lite grad tilgjengelig i dag. Det har jo Norge tradisjon for å si det sånn, å sette litt sånn utilgjengelige mål som er vanskelig å forstå, men jeg tror mye ligger der da, og derfor så er det 2025-målet for bil tror jeg er veldig viktig. Så det er klart at det er en stor diskusjon om virkemidler. Vi er langt fra å være enige om det. Men sånne type mål er viktig, for det er noe man forstår. Og da er det liksom et klart styringssignal på hvor er det vi skal. Da, sånn som dere ser det, er det politisk vilje i Norge til å gjennomføre denne overgangen og forsere denne overgangen til fossilfrie energisystemer tvers igjennom? Sånn som dere opplever bildet? Ferdig. Altså, jeg føler jo det. Altså, for det første så er vi heldige i Norge. Vi har en kraftsektor, en elektrisitetsproduksjon som er fossilfri. Så det, er liksom, det burde jo i seg selv være nok motivasjon til at vi satt i gang tydelige mål, tydelige tiltak for å lage samfunnet rundt denne infrastrukturen fossilfri. Vi har gjort det på, vi gjør det på bil. Det er klart at det vil kreve mye det. Vi må satse mye mer på bygging av infrastruktur, for eksempel. Det er liksom ikke sånn at det er fritt frem ennå. Elbilen er ikke tilgjengelig for folk flest i Norge. Det er tilgjengelig for de store regionene, byene, og så videre. Vi må gjøre elbilen tilgjengelig over hele landet for å nå det målet. Så vi må satse tydelig rundt rammen. Dette er det vilje til. Altså, sånn opp, ja. Ja, jeg opplever det. Og altså, mye har skjedd i den norske klima, både debatten og politikken gjennom de siste årene. Vi har veldig langt igjen. Vi har den store elefanten i rommet med oljeindustrien, som vi ikke er enige om. Altså, jeg tenker det er verdt å diskutere liksom, hva skjer hvis oljeprisen øker dramatisk nå. Hvor mye vil vi da diskutere omstilling? Det kan skje, ikke sant? For vi har vært i noen år nå med eksepsjonelt lav oljepris. Det er klart det påvirker debatten veldig mye. Men jeg oppfatter at likevel det har skjedd mye. Bare se på måten vi snakker om elbilpolitikk nå da, og hvor stor enighet om det. Det er altså ikke veldig mange år siden at det var mye kritikk av elbilsatsingen fordi det var så dyrt. Og man snakker om tiltakskostnad på 10 000 kroner tonne, og det var liksom helt horribelt at vi skulle bruke penger på det. Nå har man gått fra å diskutere liksom utelukkende kostnadseffektivitet til å diskutere teknologi. Og hvor er det vi skal satse på teknologi? Så må vi fortsatt være opptatt av kostnadseffektivitet, for jeg tror dere er rett i at det blir strammere budsjetter. Men vi har altså skifte fokuset til å være mer målrettet på hvilke teknologi er det vi skal satse på. Men vi trenger å ta den diskusjonen et skritt videre. Fordi at vi er jo ikke enige i Norge egentlig om at vi skal være fossilfri. Ikke sant? Vi snakker igjen tilbake til diskusjonen. Vi har et mål om netto null i 2050, men vi er ikke enige egentlig om hva det betyr for Norge. Og den diskusjonen mener jeg vi trenger å ta. Betyr det at vi skal være fossilfri i 2050? Det er egentlig ikke det vi har vedtatt. Og det vil måtte kreve en helt annen type tenkning og planlegging i de ulike sektorene enn det vi har i dag. Da er det på mål, ikke sant? Ja. Ja.
hva slags retningsvise vi har her. Men i forhold til Norden, det noen områder der dere ser at det har vært en fordel om vi hadde fått en felles politikk i Norden? Altså, ja, definitivt. Så vil jo veldig mye av politikken vil uansett måtte avgjøres, tror jeg, nasjonalt. Ikke sant? Veldig mye av politikken vi snakker om her, den går på energisystem, den går på transport og sånn, er jo av natur veldig, veldig nasjonal politikk. Men jeg tror at vi bør samhandle mer, og vi bør ha flere planer sammen, flere målsetninger sammen. Ikke sant? Og det påvirker jo ikke sant, hverandre veldig sterkt. Ikke sant? Vi snakker jo ofte om at vi har et energioverskudd I Norge som gjør at det vanskelig å få bygd ut en offshore-vinden eller satsa på ny fornybar teknologi. Men hva skjer med kjernekrafta I Sverige vil jo, og Finland vil jo påvirke Norge ekstremt mye. Så der tror jeg vi har behov for enda mer fellesskap da, I den videre planleggingen av norske og nordiske energi- og klimapolitikken. Ja, jeg absolutt enig med Karl Elisabeth her, fordi at Altså innenfor, det energi, innenfor fornybar energiproduksjon, så det jo ikke sånn at vi har en veldig felles strategi eller felles tilnærming til problemene. Tvert om, vi opererer som tre ulike land, egentlig. Fire, hvis du tar med Finland I dette systemet. Vi har ingen felles innretning på det. Energi I Norge hadde et utgangspunkt for sin vinterkonferanse I vinter, hvor den snakket litt om dette med nordisk samarbeid. Det kom jo veldig tydelig fram at det lite felles nordisk samhandling på energisystemet. Og skal vi få en trygghet for usigbarhet for investeringer, for eksempel I ny fornybar energiproduksjon, ja, så må det være en felles plattform, I hvert fall en felles tenkning for å utnytte ressursene. Vi har ulike interesser som nasjoner, men det også I hvert fall ha noen langsiktige planer, hvordan vi tenker på dette I fellesskap, det tror jeg viktig. Bare som et lite eksempel, vi har en god nordisk situasjon nå, men hvis den politiske situasjonen I Sverige rundt kjernekraften forandres noe, og utfordres noe mer, og fases ut noe tidligere, så har vi et kraftproblem I Norden. Vi må bare erkjenne det, og da vil det påvirke og slå inn betydelig I hvilke muligheter vi har, for eksempel for å elektrifisere samfunnet. Så vi må nødt til å snakke mer sammen, lage felles tanker og prøve å gjøre det mer forenlig. Men bare for å legge til oss en ting, for jeg tror det ble sagt her om at man ikke skal... liksom, vi må også erkjenne at de nordiske landene veldig ulike. Ikke sant? Så, og både ulike I dag og kommer til å være ulike også på sikt, både I forhold til hva slags styrke man har, men også bare utifra naturressursene som tilgjengelige og hvordan industrien ser ut I de ulike landene. Så det vil alltid være veldig sånn særegne deler I de ulike landene, men å finne noen områder der man skal samarbeide, en plan om et fossilfritt Norden for eksempel, diskusjon om et prisgulv veldig interessant, noen sånne typer kan være et felles marked på innkjøp, det kan man diskutere, men også samtidig erkjenne at det noen ganske sånne vesentlige naturgitte forskjeller mellom landene. Skal vi ta et par spørsmål fra salen, Anne? Det kan vi godt. Ja. Da må folk bare rekke opp hånda, og så det veldig fint om de kommer bort hit, hvis noen har noen spørsmål. Da kan du begynne, vær så god. Du må nesten reise deg opp, sånn at man kan, de som sitter og ser på hjemme eller på kontoret kan høre hva som blir sagt. Vær så god. Si hvem du er. Ja, jeg veldig begeistret for de elbilene. Men det bestandig... Noe som kan kanskje oppstå problemer allikevel. Jeg litt bekymret for batteriene. Etter hvert kan det bli veldig mange, mange brukte batterier. De kommer ikke til å være evig. Men kanskje vi kan si den tiden sorg. Det kan kanskje du svare på, Kari Kaske? Ja, altså det jo en diskusjon som ofte kommer opp. Og egentlig en diskusjon som jeg tror vi I stadig mindre grad trenger å være bekymret for, både fordi at vi ser at batteriene blir produsert på en bedre måte enn det de gjorde før, og blir også mindre miljøskadelig, men også fordi at det kommer opp et så stort volym at du får på plass ulike ordninger for at man får hentet det inn, resirkulert det som kan resirkuleres, og at du får en avfallshåndtering for det som god. Så det tror jeg vi I ferd med å liksom greie å håndtere på en veldig god måte. Dette peker egentlig mot et aspekt ved den diskusjonen som handler om evnen til å skape arbeidsplasser og jobber, verdiskaping rundt denne omstillingsprosessen. For der har vi jo ikke vært, vi ikke så veldig mange jobber knyttet til elbilpolitikken I Norge. Kan, altså, og det vel kanskje, jeg vet ikke om hvordan dere reflekterer rundt det, altså hvordan altså, kunne man ha skapt mer aktivitet og arbeidsplasser rundt det, og det noen muligheter som ligger der nå I den fasen der vi står I dag?
Ja, jeg tror jo, altså, jeg tror det, selv om jeg ikke har noe sånn veldig utfyllende godt svar, men innenfor dette med å sørge for at vi har ressursene i en verdikjede, sørge for at det ikke går til spille eller må deponeres, det være seg batteri eller andre formål, som vesentlig. Vi står jo inne i en stor diskusjon i Norge om å finne et nytt nasjonalt område å deponere farlig avfall på. Vi burde jo egentlig ha en diskusjon om hvordan vi skal kunne klare å ta og bruke de ressursene inn i verdikjeden, holde de i verdikjeden og minst mulig deponering. Det inkluderer batterier. Der kunne vi, tror jeg, hatt mye mer teknologi, mye mer kompetanse også enn det vi har, og arbeidsplasser. Så det liksom litt av det. Så tror jeg kanskje ikke, altså erfaringen med transportsektoren, bil, burde vi kanskje først og fremst overført til den maritime delen, maritim sektor, hvor jeg tror vi har mer naturlige fortrinn knyttet til å utvikle arbeidsplasser og gode teknologiske løsninger som bærer i fremtiden. Elisabeth? Ja, nei, jeg enig. Til det som går på avfall først, ikke sant? Et av de områdene som Norge jo henger litt etterpå når det kommer til, når du ser ellers utviklingen i Europa, jo sirkulær økonomi, for eksempel. Og syne på hva som avfall og hva som ressurser og tenkninger rundt sirkulær økonomi, tror jeg vil bare komme mer og mer i Norge også, at vi ser forretningsmulighetene som ligger der. Det noen industrimiljøer i Norge som langt fremme, og som vi politikere har ganske mye å lære av, tror jeg, men som vi må fortsette å være med og skive fremover, sånn at vi ikke, når vi først diskuterer det, bare diskuterer det utifra et sånt avfallsperspektiv, men heller fra et markeds- og ressursperspektiv, tror jeg. Så på det med elbil og batterier, altså, det jo de, vi ser jo nå at vi har begynt å produsere batterier, for eksempel til skip noen steder, ikke sant? Jeg husker ikke akkurat hva det heter, den fabrikken i Trondheim, men som produserer batterier som skal i ferger, som jo et viktig skritt. Det kan også være knyttet til infrastrukturen. Det ganske massiv infrastruktur som skal bygges opp, og som ofte synes at vi underkommuniserer litt den enorme omstillingen. Ikke sant? Hvis vi ser for oss da, et fossilfritt Norge eller Norden, hvis vi ser for oss en full elektrifisering av samfunnet, at vi faktisk mener at fremtiden er elektrisk, det er vanvittig stor omstilling som skal gjøres i Norge på veldig få år, og det er klart at det kommer til å sette folk i arbeid også. Den jobben skal også gjøres, og det skapes noen arbeidsplasser og noen marked der i det. Jeg kom bare på en ting. Det er flere spørsmål fra salen, men det var en ting jeg kom på. Norden er jo ikke et tema som er veldig på en måte oppe på agendaen i media i Norge. Og så jeg skulle gjerne hatt at dere sa litt om hvilke forum dere tenker man kan diskutere alle de gode forslagene som er kommet her. Grunnen til at Klimastiftelsen i det hele tatt, da vi kom på dette temaet, var jo fordi at vi kom i kontakt med Utenriksdepartementet, som har gitt oss støtte til å ha dette arrangementet, og vi synes det var en kjempeide egentlig. Så, men hvilke fora tenker dere at man kan diskutere dette for å få noe progresjon? Vi har jo etablert Nordisk Råd da, som en sånn politisk fellesarena. Men vet du, men sier det mye der da? Nei, det gjør ikke det. Nei. Ja vel, altså det gjør jo ikke det. Men jeg tror ikke la Nordisk Råd bli et symbol på den samhandlingen vi ønsker på dette området, for eksempel i Norden. Fordi det har vært alt for dårlig. Vi samhandler ganske bra i Norden på en rekke andre områder, men ikke på dette. Her er det fordi, tror jeg, vi har noen nasjonale interesser som bryter ned, skal vi si, lager noen barrierer for samarbeid. Et eksempel er jo fornybar energi. Altså, der i Norge så er det en sånn egeninteresse av å beskytte fornybar energi til for eksempel kraftforedlende industri. Kunne vi i større grad samarbeide, finne en felles plattform for utvikling av fornybar energimarkedet, sikre kraftforedlende industri som både Sverige og Norge sånn sett er opptatt av i forhold til et verdiskapningsperspektiv, så kunne vi bygge ned barrierer for et godt samarbeid på det feltet som et eksempel. Det andre er jo bil, altså det som kommer nå på elbil, transportsektoren og så videre, hvor det bør, ikke sant, det bør være samarbeid, du bør, uten at det skal hindre farta nå, snakke om hvordan vi skal samordne oss i dette, for vi er jo et marked og et system egentlig, og mest mulig fellestrekk i det systemet vil være en fordel. Så vi må bygge ned barrierer og bygge broer mellom, for de samtalene. Og så tror jeg da at det dere gjør nå er jo også et godt initiativ for et sterkere samarbeid i tida fremover. Er det noen som virkelig kan tvinge oss politikere, så er jo, skal vi si, organisasjoner med klimaperspektiv veldig gode og veldig bra pådrivere i den politiske samtalen. Det er jeg helt enig. Jeg tror altså, Nordisk Råd er viktig, og vi kan jo ta den ballen også inn der og sørge for. Altså, det er jo mulig å være med og dytte videre akkurat det her fokuset, og at man setter seg noen mål der. Men jeg tror liksom, det arbeidet som
som dere gjør, kan jo utfordre dere tilbake. Et samarbeid mellom Klimastiftelsen og Consito og Fores på det her tror jeg vil være lurt og viktig. Det samme innenfor for eksempel si energisektoren. Kan du få til et nordisk samarbeid i større grad der som munner ut i noe? For det må liksom, selv om statsministernivået er ekstremt viktig, så tror jeg det må liksom ligge noe i bånd som man kan bygge på. Og det ofte der det tenkes klokest også rundt det. Og får vi et spørsmål til her? Du må si hvem du er, men du får ikke mikrofonen frem og passe tida her. Leif Nergård heter jeg. Jeg representerer Norskan Partners. Jeg synes det viktigste budskapet fra vår svenske venn var det må være kosteffektivt. Hvis ikke vi er kosteffektive på det vi driver med, så har vi alvorlige handicaps til å nå målen. Og da er det for meg veldig interessant at det bildet som vi så vist over de norske utslippene var bruttotall. Hvis vi ser på Miljødirektoratets tall, så viser de at den voksende norske skogen absorberer halvparten av disse utslippene. Og den vokser helt av seg selv, uhyre kosteffektiv. Så spørsmålet er til politikerne, hvordan vil de støtte opp under denne kosteffektiviteten og øke den videre? Skog. Lagring av karbon i skog. Et kjempestort tema. En korte svar fra dere to. Det er et stort og viktig tema. Jeg synes vi har jo med det perspektivet som skogen gir, både i forhold til det å være et karbonlager, men også hvordan vi kan utnytte skogen til å nå klimamessige mål, for eksempel fornybar, altså dette med biodrivstoffproduksjon, etc., eller nye områder som kan erstatte fossile ja, karboner. Altså, jo mer jeg har jobbet med det her, jo mer jeg har blitt opptatt av at vi må sette oss mål som handler om at vi skal bli fossilfri. Så selv om på en måte skogen henter opp CO2, det er viktig, men du må også sette mål og jobbe systematisk for å gjøre deg selv uavhengig av fossil energi. Og det mener jeg egentlig er det mest sentrale. Der kan skogen hjelpe i kraft av å være et produkt som kan erstatte olje, og det bør vi satse mer på. Det andre momentet er at selv om vi skal være kostnadseffektive, så må vi også være konkurransedyktige, og de to henger ofte sammen, men det er også det å gjøre de tiltakene som vil innebære at vi er konkurransedyktige på sikt gjennom å utvikle nullutslippsløsninger, gjennom å utvikle fossilfrie løsninger, og da vil det ikke være tilstrekkelig å tenke at skogen kan hente opp CO2 for å sikre at Norge er konkurransedyktig nasjon også i 2030 og 2040 når Kina og de andre landene har løpt fortere enn det vi har gjort. Vi har, Lars-Henrik viste et par sånne grafer fra nasjonalbudsjettet. Oljepengeinnfasing i de siste 10-15 årene som har vært enestående. Og så nå blir Norge et mer normalt land. Hva slags betydning får dette, tror dere, for den sektoren her i denne stortingsperioden vi nå går inn i? Mindre penger. Ja. Altså, mindre penger betyr at vi må det blir mer krevende i hvert fall å sette sammen statsbudsjettene. Og det blir en sterkere diskusjon om hvordan vi prioriterer bruken av midler og ressurser. Og da får vi også kanskje mer fram dette omstillingsbehovet perspektivet i litt mer sånn riktig bilde også. Fordi det er viktig å fokusere da på alternativene for verdiskaping, altså på sikt. Så det kan generere den debatten mer fruktbart og mer tydelig, tror jeg, i det perspektivet. Vi har kunnet lene oss litt tilbake nå og sagt at det er vel helst andre som sier det, pøser på med oljepenger, og så løser vi problemene på den måten. Ja, nei, jeg tviler om at den stortingsperioden vi går inn i nå vil nettopp markere et sånt skifte i både i bruken av oljepenger, men også i synet på hvordan oljepengene skal være sentral i norsk økonomi, og oljeindustrien skal være sentral i norsk økonomi i årene som kommer. Så vi står for et ganske stort skifte, og det er et vindu som lukkes raskt på om vi klarer den omstillingen også godt nok, som gjør at vi får bygd opp de arbeidsplassene og de næringene som vi skal lene oss på lang sikt. Terje, et siste. Bare en ting i tillegg til det, fordi at det må i løpet av denne stortingsperioden i hvert fall komme en diskusjon på hvordan vi skal finansiere et enten fossilfritt eller karbonnøytralt samfunn. Fordi vi henter jo inn veldig mye av avgiftene til staten via det fossile. Så det å finne et system for hvordan vi langsiktig tenker uten å forstyrre markedene, tror jeg er ganske vesentlig i den sammenhengen. Mm.